Mm-hmm. Ja, fikk Kristine også den der greia av å slåss, eller må vi vinne? Nei, vi måtte bare slåss. Jeg ser hodet ditt sånn langt bak her, og jeg kan trykke H, liksom. Jeg må bare sikte riktig sted. Du kan sikkert trykke H, men du får ikke så mye valg. Var den gøy å bruke? Jeg vet ikke helt. Det er litt trikk, synes jeg. Altså, den ser kulere ut enn den egentlig er, synes jeg. Ja, det var det jeg regnet med. Hvor mange skjer dette? Nå bort her så har jeg noe spesielt. Denne, eller er det rundt denne? Ja, hva er det da? Hvorfor er han alene her? Hva? Å, nå går vel. Hvor? Der, ja.
Sånn, da går vi videre. Byt på tur, nu är du sur. Ja, nå som jeg har abandon av questen. Nei, det er faktisk bare, det er bare sev. Jeg hadde sev og jeg. Og du har en ulv på deg. Jeg har hatt dem så lenge, og så bare når jeg tar dem bort, da finner vi dem. Nå leser jeg inn, hvis du ikke så det. Nei, det er 150 til det main-greiene mine. Til høyre da. Svømmer over her. Hva sa du? Svømmer over. Åh, hva er det drukne jeg da? Nei da. Du gikk så langt ut da, ja. Drukner du så løy? Nei, det var greit. Gjorde ikke det. Her har vi... Hva er det... andre siden av elva, Jan? Hvor er hoppet den, ja? Det er en pil og pil her. Jeg har gått å drøpe links, jeg. Han kommer. Vax, stå stille da, vil du. Her er det en svær silvervenn i siden når du skal hugge. Hva er det? Der er links. Divine links. Her. Hvor ble den da? Han var jo rett her. Der. Nei. Jo. Ah!
I helvete spøkelse på huset har kjapt. Ja, det var her jeg døde så mange ganger I går. Typical ghost. Så bomma. Stille da. Spøkelse. Det litt opp så. Står I vann og så når jeg angriper så... Det hele at jeg hadde under vann og da ligger jeg bort åpen. Jeg tror ikke vi skal ikke ha fresh water. Kan ikke jeg. Så du døver her, ja? Ja. Ikke så så rolig der, Jeanette. Passer du ikke på meg? Hvor? Her? Det virkelig så bra? Jeg så Kristine, jeg så ikke deg. Ja, og her en greie du skal lete over, altså. Nei, spørte seg. Spørte seg. Au! Ja, det fint. Hva? Han dittet meg ned. Jeg bader. Jeg har tatt den nå. Bare... Det var en lurt. Kom oss lenger vekk herfra, så vi kan stå litt trygt. Det flere ting nå. Å lese. Ja. Det et oppdrag til lenger ned. Her kan du I hvert fall stå trygt. Ja, jeg skal oppgradere. Se hvem av dem vi har. Oj. 100 för att ta det trä där. Jag hade blå över tanden. Ja, då är vi färdiga. Kilometer å løpe da, for å leve I klassen. Åhåhå, den var stor. Mm-hmm. 37. 37? Det første gang med honning. Vet du, det honning I byen nå, hver dag, hele tiden. En så liten krukke med honning. Ikke krukke da, men en sånn kube. Det lynx. Ja, jeg ferdig hvertfall.
Jeg trenger kaniner da. Mining 50. Nei, altså, det er løpet rett enn... Bare strager. Du har links på deg. Ja da, han styrer sånn da. Good dead. Hvor er alle de rabbitsa når vi trenger dem, hæ? Jeg skal 10 rabbitsa, da er de ikke én! Mhm. Men jeg skrudde på det og båten opp, det er på seg. Jeg oppdraget, så har jeg ikke sett én eneste rabbit. Nei! Å, jeg har 2 her. Tiltet ikke, for jeg må trykke den. Jeg må drepe dem. Jeg også må drepe dem. Har du også? Har alle sammen? Så nå skal vi slåss som kaninene? Da må jeg ha 30 kaniner, er det det? 35? Jeg må bare ha et par til. Jeg ser dem i hvert fall på... Jeg mangler 2 stykker. Nei, ja, det er noen i denne retningen. Det er rett sikkert meg. Kanin? Nei. Det er ikke bison. Hvor er du? Vent, er du? Nei, det er ikke det. Jo. Det var en annen hjalp deg. Nei, han hjalp meg ikke. Han tok den. Han tok den selv. Det er en kanin her. Jeg dreper den, du. Ja, jeg bare må finne den. Så, det var jo min, da. Hvor er du, den kaninen? Jeg vet du er her. Det gjør deg på, altså. Ja, da bare går jeg til oppdrag og venter der, ja. Ser jeg de døde kaninene også? Nei. Oi, her var det mange kaniner. Det er 4 stykker på... Kompasset. Ser dem på kompasset denne veien. Oi, jeg ser dem, ja. Der er vi en da, andre siden. Nei, der er vi en. Der er vi en. Jeg mener at dere var bare litt for langt vekk fra meg for å få dem. Nei, det står jo sånn køll igjen, så jeg må drøpe. Ja, men jeg vil tro at du fikk det, for husker du ikke at plutselig du fikk det fra meg også? Da. Hvor mange du har tatt, Kristine? Jeg har bare drept én selv. Ja, men hvor mange har du komplett da? Én. Jeg har 3. Jeg har tatt 3 selv. Hvor dermed har dere vært hverandre? Ute ved siden av. Ja. Akkurat som mistet jeg. Mistet også, plutselig fikk du frem mimiker. Gitt da, dumme drager. Fem. Jeg mangler 5. Åh, hvor vet du det da? What? Du har ikke tatt noen år til meg? Nei, nå tok jeg dragene. Nå fikk jeg 2 til. Høy.
noen drager inni her. Nei, drager ikke. Inni kaniner. Inni her et eller annet sted. Enda lengre reise. Ser den den veien? Å, den er midt på veien. Så spiser litt. Det tar lang tid, men nå har jeg plutselig fått 60. Det henger skikkelig. Det er bisan hvis du har den. Ja. Se på som jeg finner en kanina. En død kanin. Han er stygg for han løper. Treffen! Hvorfor løper så langt? Det pleier jo å snu, da. Jeg hjelper ikke så veldig mye. Det var mest løping. Det var litt greia når det hjelper skikkelig. Ferdig! Kaninen denne veien. Nei, 6 kaniner. Kaninen her. Han løper! Han løper! Der er det hos meg. Du gleder deg da. Der. Og der, harket. Du har et quest der jeg er på tysk. Her er denne veien. Thank you.
til? To til. To til. Ser den her et eller annet sted. Der. Hva? Ok, en til. Den veien. Nei, det er den. Er det den? Ja. Jeg så den fortsatt på kartet. Eller kompasset med den. Ja. Jeg ser ingen. Ja, denne veien. Ja. Hva ble den? Denne veien. Han stod bak eneren min. Er det alle? Yes. Kom til meg, da. Jeg ser om jeg ser deg. Ser jeg. Høyker du tre i 3 minutter? Ja. Du kan se det fallet. Hva er det? Det er en bopper som en katt. Den lander på beina. Du har jo drepet noen her, så... Det var jo du som har denne katten, sånn, tenkte jeg. Så lute dem vi dreper. Åh, nå skal jeg lute. Hæ? Lute dem? Det er ikke noe lute her. Hva var det? Bag og lute? Nei. Hvorfor du plukket denne questen her, da? Går vi for en quest som jeg ikke har engang? Jeg trodde du plukket opp alle questene i byen i sted. Hvem quest? Det var en quest i byen du plukket opp. Etter å... Ja. Collect sludge og corruption. From Planespot Corruption. Det er de svære ballene rundt omkring her, sikkert. Jeg har bare drept vanlige folk for å få dem. Det her? Kan jeg gjøre noe med dem? Nei. Jeg bare drept dem. Ja, det var ingenting å lute deg i hvert fall. Kanskje jeg må ta dem? Der fikk jeg noe... Nei, det er den. Sludge of Corruption. Jeg vet ikke hvordan. Er det noen? Nei. Å, her er det noe å lese. Er dine, Kristine, hvis du ikke har lest den? Skulle jeg vært her alene, eller? Hva er det da? Hvorfor er han inni der, hva? Ja. Hei, Kristine. Så du den i lesehjørnet? Nei, jeg leser. Jeg leser pass på meg, sant? Hvem? Der. Ja, det er det enda enn å dra på seg noe. Ok, her er det. Det var 3 her, faktisk, hvis vi... Jeg kjøper noe. 4. Og en sånn der... Stikk. Ja. En til.